Hallo alle YouTube, og velkommen tilbake til en ny episode av Luddelabben. I dag skal vi gå inn og se på en mod som heter Redstone Paste Mod. Ta Crafting Recipes først. Det er egentlig bare tre nye som blir lagt inn. Og det er en Slime Ball og en Redstone Repeater, Slime Ball og en Redstone Dust, og Slime Ball og sånn Redstone Comparator. Det er vel det heter? Ja, Comparator. Og det modden gjør er at du, dere kan se her, du kan ta og faktisk legge redstone på vegger og så videre. Vegger og faktisk også i taket. Ja, dere ser nå når jeg aktiverer den, så blir den rød. Sånn akkurat som et vanlig redstone-signal, og den nye signaler til pistonen der oppe. Det er egentlig ikke noe verre enn det. Men du kan klistre alt sånn på veggen, og dere ser at det går sånn rare blokker når jeg holder den. Blokken blir på en måte delt opp i fire, da. Så hvis jeg legger ut den her, så fungerer den akkurat som normalt. Og bam! Du ser også at jeg kan, hva skal jeg si? Jeg kan, en blokk er på en måte fire dusts, da. Så det sender det sikkert så. Men jeg vet ikke om det går an å lage for eksempel en klokke av noe slag innpå her. Det der er veldig feil. Det der ble veldig feil. Jeg er ikke sånn supergod i redstone selv, så... Men hvis jeg nå prøver en lever på den, så skal vel den klikke helt bananas. Yes, det gjør den. Da har vi gjort noe riktig i dag. Så hvis vi tar den bort til den pistonen der nå, så skal den gå ut og inn hele tiden. Det blir vel fett å se på, tror jeg. Så nå... Dem redstone skills. Ja, så det er egentlig hele modden. Du kan lage redstone på vegger og så videre. Det kan jo også være supernyttig. Du kan også ta redstone slik, og så kan man ta... Oi, videreføre det med denne etterpå. Og det fungerer selv om, altså. Så du kan kombinere vanlig redstone og sånn... sticky redstone, eller hva jeg skal kalle det. Redstone paste er det den heter. Men jo, dette har vært Luddelabben. Husk å trykke liker for mer Luddelabben, så snakkes vi. Ha det bra!